ledere om å komme sammen for å endre en ruspolitikk som vi ser har feilet. Support, don't punish. På hvilket vis skal en bot på 10 000 kroner og en bortvisning fungere? Hur kan man hjälpa en sjuk människa med exkludering och bot? Vi trenger hjälp fra dere velgere, slik at vi får en human och tryggere ruspolitik. Gi oss frihet, ansvar, trygghet, ikke straff. Det har vi sett i mange år. Det vet jo vi alle at ikke virker. Vi skaper også kriminelle av de sykeste, de rusavhengige, de som kunne fått sin medisin og vært ferdig med det, men som i dag må gjøre seg til vinningskriminelle, som må gjøre seg til langere, for å ha råd til de svimlende og kunstig høye summene det i dag koster å betjene en rusavhengighet av ulovlig rusmiddel. Vi må slutte å sette folk i bås med merkelapper i banen. Jeg kjenner mange som bruker andre substanser enn alkohol. Jeg kjenner ingen rusmisbrukere. Da vil jeg bare si tusen takk til alle som har vært med å markere denne dagen i dag. Og så håper jeg det at vi kommer til å klare å jobbe så godt fremover, at det som står i partiprogrammene ikke bare blir fine ord på et hvitt papir, men at det også blir en reform, en rusreform i Norge, som baserer seg på tillit, trygghet og menneskerettigheter i stedet for frykt, straff og stigmatisering.